Shipping ble etablert for ca. 10 år siden. Vi var 3 ansatte, og vi hadde ca. 3-4 skip. Vi fikk en kraftig vekst, og i dag så er vi 15 ansatte, og vi har 30 skip. Det har vært en veldig fin reise, og vi er stolte av det vi har fått til. Den veksten vi har vært med på, den har også gitt oss en del utfordringer i form av mye papir. Vi har mye transaksjoner som veksten fører med seg. Så vi så tidlig behov for å optimalisere våre systemer. Vi har enten måtte vi ansette flere, eller så måtte vi finne bedre systemer. Det vi valgte å gjøre var vi hadde et godt fungerende operasjonsverktøy i Dataloy, og vi valgte å bruke det som grunnlag og finne et regnskapssystem som kunne snakke med Dataloy. Vi var tidlig ute og lette etter flere ulike systemer som kunne snakke sammen. Med Vue og Xledger og Dataloy på banen så har vi fått et system som er tilnærmet real-time regnskap. Enhver transaksjon i vårt operasjonsverktøy, Dataloy, ser vi umiddelbart i vårt regnskapssystem.